Oj, kan i... Jesus. Mm. Wow. What is that? Ja, det ser jag. Gå. Det får man inte dricka. Bra jobbat, spel. Good one. Jävla billiga jumpscares, alltså. Men det är så att jag får med det. Newspaper dated March 9, 2002. Vile thieves. Old woman robbed and beaten. Neighbors reported a fight the night before. March 8, it was reported to the police that Mrs. Chinda Manapalabalabalon, 60, was badly wounded and found unconscious. She was taken to the hospital before the police arrived on the scene. Investigators revealed that there may have been more than three people that inflicted such a brutal beating. Her son, Mr. Pichai Manapalabalon, is believed to be the one leading the robbery. Okej, okay, så sön har varit med på rånen då. Ja. Son of the year. Oj. Vad är det? I'll return. I'll get what belongs to me. Okej. Okay. Kan leden. Oh, okej! Okay. Ja. För att oroa dig så kommer det hundar in genom de vinduerna. Ah, det var en billig jumpscare där. Okej, okay, la mig bara få fortsätta. Nej, inte någon hon. No hand. Nej, inte hon, nej! Nej. Inte fisk. Ah, ja, okej. Okay. Jag tror det hänger en död dame där. Eller? Ja, det såg lite sån ut. Det såg ut som hon hang upp ned eller något sånt. Okej, okay, där var det checkpoint. Cykelhjul. Sprayboxar och lekar och lite för kärlig knask. Vans. Vans. Jag likar Vans och så har du Sony. Sony. Åh, jag har inte lust att gå ut. Här var det svart som natten. Oj. Och det går ju inte att göra någonting här. Jag ska lukka igen dörren och prova att gå in då. Prova att gå in? Ja, alltså att det är något som kanske har förändrat sig där inne. Alla är inte. Här var det ingenting. Ser du det? Bara vänta och se. Ser du det? Bara vänta och se det. Ja, det var ett vindu där då. Lysbryter, kan jag göra något? Nej. Här var det absolut null och nix. Oj! Släng mig ut! Släpp mig ut! Ja. Okej. Okay. Yes. Jag syns att det spelar ark på tryna. Ja. Men på en positiv måte. Nej. Ja. Spindelväv? Är det de där mockarna som lagde allt på sig? De där vinnat upp så? Kanske. Alltså var den här svära neven så. Ja, det är röd tråd i detta som du ser. Ja. Ja då. Vad kan det vara? Säkert någon som har lust att drepa oss. Inte gör det! Ha? Det var en väldigt sär dörr. Åja. Hä? Åja, det är en liten luke inne, mitt inne i en vägg. Åja, nej. Du är tillbaka med hon här. Okej! Kan man inte se något igenom där? Ingenting där. Mm.
anything there. Reborn as a ghost. On a coal mine. Drawn in wonder to all the places you were once seen. A coal mine. Lost in the eternal limbo. All of you may be aware of the screams which can be heard in the distance at nightfall. The sound made by a creature with a mouth as small as a pinhole. Unable to feast, unable to go. Wandering around aimlessly and hungrily. Full of pain, as it is being tortured. The moral here is not to cause anybody pain or hardship, because that is where you'll end up. Once the wheel of karma has turned, what you do comes to bite you. What goes around, comes around. Da var det ferdig. Det er noe med barmeldingen du skal høre da. Hvis jeg slår den på igjen nå, så tror jeg du får samme greie om igjen. All of you, ja. Please listen. When you've done unkind... Så jeg tror det er bare... Det er meningen du skal få det med deg. Mhm. Ok. Oi. Opp eller ned? Alle melle deg, vi går ned. Ok. Her kan vi ikke gå. Nei. Så da... Da er det opp. Damen er da. Forløpig så er det bare masse lyd. Masse lyder. Ja. Jeg har ikke sett så veldig mye. Hallo? Hva? Åh! Oh! Hva i helvete? Ok. Wow. Det var litt grann i fucka. Jeg får Resident Evil 7-vibber. Husker du Jack? Ok. Kan jeg ikke gå forbi der nå? Er det det som er klue? Jo. Eller prøv å gjemme deg bak de der, og så løper du forbi han når han ser vekk. Ja, for du ser om det er rødt på gulvet der. Ok, han var sinne, han. Han vil ha en bit av pilt. Ja. Men hvis jeg prøver å stelte meg forbi dette her da? Ja, jeg tror det er det du skal gjøre. Eller løpe forbi. Hvis du bruker den sneak-funksjonen, hold inne RT, og så bruker du høyre stikker for å... Hva sneak-funksjon? Nei, sneak peek, mener jeg. Ja, sånn ja. Men nå har jeg jo ikke noe hjemme med bak. Han knuste jo det da. Eller gjorde han ikke det? Ja, du kan gjemme det bak... Men du ser han gå vekk en liten stund, og så kommer han tilbake igjen. Jeg tror det helst når han går vekk at vi skal bare beine forbi. Ja, prøv det da. Men det er ikke bein de forbi der og der, du stoler av deg. Ja, jeg må inn her. Jeg må igjennom. Altså, men vi skal... Hvor er det vi skal? Vi skal bort til den døren der. Ja, men vent, bare gi meg en runde til her. Se hvor...
Han har Terminator-øyene. Ja. Åh, Gud. Okej, så vi kommer att... Kommer du... Nej, kanske inte där. Jag tror så att han kommer att äta dig in i byggningen. Ja, kanske han knusar sig igenom byggningen. Oj, helvete. Wow! Okej, så han ska bli fienden här nu. Inte hon är en dame med köttkniven. Ja, men nu gick nog han där duden då. Kan det där bort. Men hvis dette er basert på thailandsk mytologi, så jeg lurer på hva greien hans er. For hun er første vi støtter på, hun kan jeg skjønne. Altså, det er jo sånn... Ha? Hva i verden var det? Men som jeg skulle si, hun første vi støttet på, hun var jo litt sånn lignende The Grudge-vesen. Ja. Og det er jo veldig asiatisk. Hun lagde jo litt sammen, men det er jo ikke Thailand det kommer, det er jo vel mer Japan, tror jeg. Ja, The Grudge, ja. Ja, men så har Thailand sin egen versjon av. Ja. Det lignende vesenet, ja. Alle har jo sine egne tusser og troll. Ja. Men jeg skjønner ikke greia med den der byen han nettopp fikk. Nei, den skjønte jeg ikke helt, men det kan være det var noe som skjedde som jeg ikke fikk med meg. Ok, der var det ingenting. Jeg tror nok vi skal bare rette opp. Det ser ikke ut som det er noe her. Ja. Og vi var jo nettopp nede, ja. Det kommer sikkert det jævlig... Ja. Jeg tror ikke han å åpne mange av disse dørene. Oh, se der, ja. Se her, ja. Wow. Ja, jeg må bare få med meg hva mønster han har. Det var en lyd han laget. Ja, det var... Åh, Gud. Han står liksom 2 meter rett over deg. Ja, ja, ja. Jeg må bare konse litt her nå, at jeg ikke flipper dette til. Ok, jeg løper. Jeg også ville ha gjort det. Absolutt. Nei. Åh, nei! Du har hun etter deg i tillegg. Har jeg det? Ja. Jeg tror det. Ellers er det han. Kom og slipp meg igjennom. Åh. Åh, ja. Ok. Åh. Jeg har lyst til å se hva som er der ute. Ja, åpne da. Jeg kan ikke åpne. Faen! Ok. Han knuste seg gjennom de her dørene, ja. Hallo? Og der var han vekk. Ok, jeg må ha meg et glass med vann. Ja, men da går du og tar et glass med vann. Jeg må bare strekke på like mitt der. Jeg tror ikke det er noe her. Men jeg tar nå et sveip allikevel.
Då är vi bara gå tillbaka igen. Här var det ingenting. Väntar vi på splintnar, nu har vi nu von Glosse sitt. Nu får vi gå in här och... Oj, här fått vi något. Piece of mysterious photograph. Ännu en sån del av ett fotografi. Breaking news from the scene. Mr. Pitchheim and Abebu, the leader of the bikers and the main suspect of the robbery cases, has now parted from the main group and the police are chasing him. We're staying with this event and keeping you live. This is Cesar Usuat reporting. Det var en annan... Okay. Det är någon sak de rapporterar på. Jag känner inte helt hur det relaterar till oss, men... kanske vi får svar på det etterhvert. Alltså nu i begynnelsen ger det väl sikkert bara hint om... Okej, okay. Då var den dörren verkar. Ha? Den dörren du kom ut därifrån. Okej, okay. Ja. Jag fick det aldrig trott inte med mig. Jane, I'm coming! You'll need a knuckle. Aj. Hæ? Er det politistasjonen nå? Åpenbart. First floor key. Commission duty officer's note. I got to get through the third floor at night a lot late. I got to get through the third floor at night a lot lately. Okay, det var veldig rart skrevet. If I didn't return the key, I'll leave it in the safe in my office. Subinspector Buncha. Det der er sikkert noen fortøyler som er oversatt, men... Ja, men du fikk jo nøkkel til første etasje. Ja. Ingenting der. Down we go. Det var noe greit å vite at du er på politistasjonen da. Season 1! Av hva enn det der er. Of lords and ladies. Ja. Skal du åpne? Hallo? Wow! Okay! Han brukte dassen! Jeg kom... Det satt en monster og trøkk i snoren. Det er litt fjas, men samtidig er så kvappet godt der også. Ja, men jeg var forberedt på det, for det kom jo lyder derfra. Jeg bare visste ja, ikke... Men, jeg hadde bare kanskje en sånn vag idé om at det var et menneske der inne, men... Hvorfor skulle et monster trekke i dass? Godt spørsmål. Amugnesnesne polisstasjon. Amugnesnesne polisstasjon. Ja, noe sånt. Ruske bilett. Ja, litt feil språk. Oh. Special edition, Preta Insight. A Preta is a type of ghost widely known throughout Buddhism, Hinduism and related religions. It is said to be a ghost that suffers with eternal hunger and thirst. There is a belief that those who committed deadly sins, such as thievery while living, will be reborn as a preta. Thai people also believe that harming your parents will result in direct rebirth as a preta. The preta is usually depicted as a tall creature, as tall as a palm tree, a hand as big as a fan
a fan palm leaf, a mouth as small as a pinhole. It will live its life suffering with all the sins it has done. Okay. Så han är med andra ord gigantisk, men den lilla käften där som ska mata den stora kroppen där. Ja, sant. Ja, nu har jag till och med lagt in preta i på Google sökelistan mina, så jag har nog läsestoff senare då, för jag är väldigt nyfiken på thailändsk mytologi, eller mytologi generellt. Har nog fått bräcka den upp med då kanske. Ja, kan se sån ut. Hvis ikke du ska finna en skru. Skrujan. Ja, skrujan, så skru ut i hölet så var det. Eller skruerna. Detta ser ju ut som ett sånt ställe man typiskt kan gärna finna skrujan på. You need to go down to the maintenance room. Ja. Go down to the boiler room. A hint of something. Oj. Ah. Ja. Vi får se om vi klarar löst. Løse den er like lett som vi gjorde med den forrige, da. Ja, men vi må jo ha et sted å begynne. Ja. Så vi må jo finne et eller annet klu her. Går ut ifra. Mest sannsynlig på en sånn oppslagstavle, eller på en sånn hva det heter? Chalkboard. Faen heter det på norsk. Ja, sånn tavle. Ja. Kritovla. Hvorfor alle vinduene så tilsmusset? Du har dieselaggregatet på der inne. Ja. Du begynner å bli trøtt nå. Nei! Jeg er trøtt jeg også. Ja, det har vært en lang dag på jobb for begge to her. Ja, jeg har hatt hodepine i hele dag. Å nei, det ligger en hylle der. Jeg kan ikke gå over. Det ligger masse papir i vei. Oi, ja. Screwdriver. Yes, gi meg den. Screw that driver. Du får opp en melding om du laster ned en driveroppdatering. Now screw that driver. Ok. Åh, Gud, det er sånn pappahumor. Jeg vet. Ja, det er utrolig pappahumor. Jeg har akkurat sånn passe overtrøtt nå. Ja, vi holder ikke på oss igjen litt lenger. Jeg må gi meg til sånn klokken 7. Ja, vi må gi oss noe sånn at jeg kjenner det er litt sånn nok nå. Ja. Hva ja. Ok. Thank you. Ok, da fikk vi en save. Så ska vi ge oss här då för ikväll. Vi får se vad som befinner sig på denna andra sidan av väggen i nästa episode av Home Sweet Home. Ja, Home Sweet Hell. Keep your enemies, keep your friends close, but your home closer. Ja, okej. Okay. Nej, men vi ger oss där. Tusen tack för att du så på, så ses vi igen i nästa del. Ha det bra. Adios.